Riktig god morgen alle sammen. Det sånn at den første tusenåringen allerede går blant oss? Høres det spinnvilt ut? Ja, det sånn til og med at vi kan reversere aldring? Se her, ja. Og at teknologien roter det hele til? Kan vi reversere aldringen? Tror vi at teknologien fremover vil endre livslengden vår dramatisk? Ja, så tenker de største, fremste optimistene. Superoptimistene blant oss mener at vi i en transformasjon hvor alt som kan digitaliseres, blir digitalisert. Og alt som kan digitaliseres går i et eksponentielt utviklingsløp. Og nå som medisin blir digitalisert, så vil også helse gå i det samme utviklingsløpet. Høres det spinnvilt ut? Ray Kurzweil og Peter Diamandis, som har stiftet Singularity University, tenker så. De mener at kunstig intelligens kommer til å løse alle våre problemer. Det vil være en velsignelse for menneskeheten. Ja, selv se på døden som et teknisk problem. Kjenn på den. Jeg tenker, bare for noen få år siden, så kostet det millioner å kartlegge ens eget DNA. Nå kan man gjøre det for noen hundrelapper. Jeg gjorde det, ikke helt overraskende, og inviterte min bror med på det samme. Så da resultatene kom, så ble jeg jo ikke bare overrasket over alle de tusenvis av slektningene jeg hadde fra hele verden som jeg ikke ante fantes. Og jeg kan love dere at hvis jeg tar testen, så løper det en viss risiko for at dere oppdager en annen postmann i slektstreet. Men jeg ringte min bror og sa til Paul at Paul, jeg har en god nyhet, og jeg har et par ikke så gode. Den gode nyheten er at vi er brødre. Det var ingen postmann som vi har fleipet med mor i alle år, for vi synes vi har vært så forskjellige til mors store irritasjon. Den dårlige nyheten var at en av oss hadde en sterk forhøyet risiko for å utvikle en øyesykdom som i verste fall kunne lede til blindhet i voksen alder. Men det fantastiske og alene verdt den DNA-testen, det var at det kunne man fikse med en enkel vaksine. Så check, veldig bra. Den andre nyheten, som ikke var så hyggelig, det var at jeg hadde forhøyet risiko for å utvikle Alzheimer i godt voksen alder. Og det kom for så vidt ikke som noen overraskelse, for både min mor og hennes søstre etter fylte 80 utviklet Alzheimer. Det var en kjedelig erfaring. Men det som er skremmende litt med DNA-testene, og det som er innsikt vi får i de, er at du får jo noen svar du ikke kan gjøre noe med. Og så tenker jeg, tross alt da, jeg kan gjøre noe med det, for jeg har bare 1-3 sjanse for å utvikle Alzheimer. Jeg kan være blant de 2 av 3 som ikke gjør det, ved å gjøre livsstilsendringer. Og så kan du jo lure på da, om jeg leser mange artikler om Alzheimer og funn som gjøres om Alzheimer fremover. Det er klart, det gjør jeg. Så jeg tenker, de mer nøkterne optimistene blant oss, de mener at det ikke er urealistisk at vi ser at et nyfødt barn i dag kan ha en forventet levealder på 140-150 år. Og jeg tenker selv at det handler i hvert fall om at teknologien, jeg er ganske overbevist om at teknologien de neste 10 årene kommer til å få stor betydning for mitt personlige liv og helse. Og jeg tenker i mitt hode at ja, 60, jeg tror søren døtte meg, 100 blir det nye 60. Og da har jeg mange år foran meg som foredragsholder. Og jeg sikter på en pensjonsalder sånn rundt 120. Men kjenn litt på det her. Det her får jo store konsekvenser for samfunnet. Ja, hva vil skje hvis dette faktisk blir en realitet? Hvilket er ganske stor sannsynlighet for at det vil skje. Ja, vi ser det jo allerede. Vi ser jo en forlenget levealder. Altså for 10 år siden var gjennomsnittlig helsekostnad per nordmenn 20 000 kroner. I fjor var den 68 000 i snitt per nordmann. Så det er klart, hvis dette slår til, og vi får en haug med 100-åringer som meg, som vaser rundt med Alzheimer, da har vi utfordringer i samfunnet. Så jeg tenker, og jeg tror, at kunstig intelligens, AI og alt det som skjer fremover, kommer til å knekke Alzheimer-koden i løpet av de neste 10 årene. Og så får jeg bruke huet mitt så godt som mulig i mellomtiden. Og trene hjernecellene for å holde intakt. Men det jeg skal gjøre i dag, jeg skal dele med dere, jeg har som mål for denne seansen min i dag,
og forteller at fremtiden kommer fortere enn vi tror. Og så skal jeg dele med dere litt innblikk i hvilke teknologier som står foran oss. Motivere for ytre læring og dele med dere til slutt hva jeg selv gjør for å holde meg oppdatert. Men jeg har en liten innrømmelse før jeg starter med showet. Jeg uforbedelig nerd. Jeg elsker duppeditter. Jeg kjøper alt jeg kommer over. Og til min kones store fortvilelse, så har jeg et samleinstinkt i tillegg. Og det er ikke bare frimerker, myntsamling, tegneserier, men jeg klarer ikke å kaste en eneste gjenstand. Heldigvis, på Hvaler så har jeg en låve hvor jeg kan stue unna. Og så lager jeg en sånne små museumsutstillinger for meg selv. Og en av de tingene jeg virkelig har vært fascinert av, når jeg da heldigvis har hatt det samleinstinktet, og samlet på alle disse tingene, er mobiltelefon. Helt siden min første mobiltelefon, som jeg kjøpte, jeg tror jeg betalte 50 000 spenn for den. Den var transporterbar, og den hadde svimlende en time i batteritid. Og siden det så har jo utviklingen gått i et rasende tempo, helt frem til Apple snudde opp ned på hva en mobiltelefon kunne brukes til. Og jeg har jo selvfølgelig hoppet ut i alt, latt meg lure av hver minste lille oppdatering, for det kommer alltid noe ekstra. Ok, nå jeg kjøper den. Så det har blitt noen telefoner underveis, for å si det forsiktig. Men det fascinerende med telefoner, det er at det er for meg vært en illustrasjon på utviklingen. Og ringen er på mange måter sluttet på min tegneserie helt Dick Tracy. Han var tøffere, han var hard mot de hare, men han var tøffere enn Fantomet. For han hadde en klokke som han kunne ringe fra, og så kunne se levende video. Jeg tror det er noen her blant i publikum som husker Dick Tracy. Han var min store helt i barndommen. Og nå er jo ringen sluttet! Jeg har det på hånda mi. Jeg har mye mer enn Dick Tracy kunne fantasere om på 60- og 70-tallet i tegneseriene. Klokka mi, den kan jeg ringe med, den kan jeg se video på. Og det er kommet dit at klokka mi og alle telefoner jeg har hatt gjennom mitt liv, har jeg erkjent, har bare brakt meg nærmere og nærmere den digitale verden. Og jeg har blitt nærmere og nærmere og tettere knyttet til den digitale verden. Ja, det har kommet så langt at datasikkerhet ikke lenger er snakk om kompromittering av persondata eller økonomiske konsekvenser. Nei, datasikkerhet har faktisk blitt et spørsmål om liv og død. Liv og død. Ikke bare har jeg koblet til nettet 24 timer i døgnet med klokka som overvåker søvnrytmen min. Nei, med den siste oppdateringen fra Apple, så oppdaterer den til og med EKG hjerterytmen min. Den snakker til meg, den motiverer meg, den forteller meg mange skritt jeg har gjort. Og ikke bare det. Hvis jeg faller om og blir liggende på badegulvet i 60 sekunder, så ringer klokka til 113 og varsler hvis ikke jeg stopper det. Så den nærheten og tettheten med meg, den fungerer. Og hvis jeg nå ikke skulle klare å knekke Alzheimer-koden, og jeg har en GPS-sporing på klokka som setter parameter på at nå er jeg på vei ut, så ringer klokka og varsler. Og de kommer løpende for å hente meg inn. Hvis jeg vil snakke om barndommen og alt jeg husker fra svunne tider. Ja, så blir spørsmålet om data fungerer et spørsmål om liv og død. På område etter område. Og det er tankekors. Så hva gjør det med oss? At vi er koblet til nettet 24 timer i døgnet. Hvordan påvirker det oss som mennesker? Ja, jeg så kjenner at jeg blir stresset. Vi er utsatt for innovasjon. Vi er utsatt for disrupsjon. Min første erfaring med disrupsjon hadde jeg allerede da jeg startet mitt første selskap. I retroperspektiv. Innovasjon, det handler jo om å gjøre ting som fungerer litt bedre. Mens disrupsjon har jeg funnet ut en grei nøkkelregel for det. Det er hvis du lager noe som er 10 ganger bedre, eller til en tiende part av prisen. Og det gjorde jeg da jeg på begynnelsen av 80-tallet introduserte PC-en i det norske markedet. Sammen med disse medstudentene våre, det var ikke bare svart-hvit bilder den gangen, det var ikke så gærent. Vi brukte den som en sånn liten gadget, markedsføringstriks. Men vi introduserte PC-en til det norske markedet, sammen med andre. Og som dere som er gamle til å huske det, så var det ikke mange årene før Norsk Data, og vårt store industrieventyr, forsvant inn i historiebøkene. Og vi traff planken med Unic. Vi vokste, doblet og tredoblet omsetningen 7 strake år. Han pene mannen nede til høyre her. Venstre er meg. Prøver. 7 strake år doblet og tredoblet omsetningen. Og var altså Norges raskest voksende bedrift
uansett bransje på 80-tallet. Fem guttunger på 23 år, uten noe særlig erfaring fra næringslivet, kunne ta tak i en disruptiv kraft som var PC-en. Og sånn har jeg sett, når jeg da i mine 35 år i næringslivet, så har jeg sett hvordan disruptive teknologier har blitt introdusert stadig hyppere. Felles for de alle er at de har hatt en kraft i seg til å forandre måten vi lever og jobber på. Og de har hatt en kraft i seg til å endre hvordan vi organiserer samfunnet og påvirker oss alle. Og nå ser jeg hvordan 5G-nettet blinker i horisonten som den neste store disruptive kraften. Og ikke minst kunstig intelligens. Hvordan kunstig intelligens driver fram et sett av disruptive teknologier som hver for seg og i kombinasjon har en formidabel kraft til å endre hvordan vi lever og jobber. Det er så en mister pusten. Og hvordan står det til med oss i Norge som digital nasjon? Målt på hvor gode er vi i forhold til hvordan næringslivet, offentlig forvaltning, digitaliserer, hvilke ferdigheter vi har, hvordan vi bruker internett, hvor godt tilkoblet vi er. Hva tror dere? Jo, ja. Vi ligger helt i verdenstoppen. Det er helt fantastisk. Helt i topp. Men vi er i et kvadratur som er skummelt. Vi faller fra mot nasjoner som vi kanskje ikke ønsker å sammenligne oss med politisk. Og legge merke til Kina helt til høyre. De har en gjennomføringskraft med nye teknologier som vi i Norge ikke har. Jeg er sjeleglad for at vi lever i et demokrati hvor vi tar oss tid til å utrede og diskutere før vi implementerer og tar i bruk. Men det er likevel et tankekors når disse nasjonene raser fra oss og vi blir stående i en kvadratur hvor vi faller fra. Og når vi er ivrige og jobber med digitalisering og tenker at digitalisering, det er greia, vi må gjøre det, folkens, alle mann, så må vi ikke glemme følgende. Det er 400 000 nordmenn, kjent på den, som står helt utenfor. Som ikke bruker teknologi, som ikke vil. Og mange tenker at det kanskje er aldersrelatert, men det er det ikke. Det handler om holdninger, ferdigheter, interesse for. De må vi ha med oss når vi tenker i vår iver på at vi skal digitalisere alt. Og jeg ser jo selv bare med min familie, min kone og jeg har jo 5 barn, hvordan vi 7 er utsatt for teknologi på ulik vis gjennom våre liv, og hvordan det har formet oss. Hvilken holdning vi har, hvilke ferdigheter vi har, hva vi tenker om samarbeid. Vi er alle ulike. Selv minstemann, Alexander, har fått en betegnelse. Dere har sikkert hørt disse begrepene mange ganger, som beskriver de forskjellige generasjonene. Jeg tenker, eldstemann, Christian, han er nå 20 på NTNU, studerer, og snart på vei inn i arbeidslivet. Den generasjonen som er på vei inn i arbeidslivet, hva er det de har vært vant til? Jo da, de får jo alle svarene via superdatamaskinen sin. De får svar øyeblikkelig. De får anbefalinger. De får forslag. De har vokst opp i en verden hvor alt foregår på det digitale grensesnittet, som er den superdatamaskinen de har. Hva skjer når de kommer ut i arbeidslivet og møter en arbeidsplass som du så vidt beskrev, hvor det ikke foreligger svar? Hvor det ikke er noen anbefalinger, hvor ikke det er en plan, hvor man ikke kan bruke telefonen til å spørre hva skjer neste helg, hvordan går det med bedriften min, hvordan går det med min avdeling, hvem bør jeg bli kjent med på i denne organisasjonen, hva skal jeg gjøre, hva er planen, hvilken kurs skal jeg ta? Alle de spørsmålene som en 25 år gammel nyansatt i din bedrift vil stille. Den bedriften som ikke er digitalt fremoverlent, innovativ, som tenker digitalt i alle ledd, kan jeg garantere kommer til å miste den 25-åringen. I løpet av veldig kort tid. Bare tenk, min far, han begynte et sted, han jobbet i forsvaret og var der hele livet. Min svigerfar det samme. Min generasjon, vi skifter jobber 5-6 ganger. Den generasjonen som er på vei i arbeidslivet nå, de har en utålmodighet og en krav til omgivelsene sine som er uten sidestykke. Hvis ikke han er, eller hun er, på plass og motivert fra dag 1, så begynner vedkommende etter bare noen få uker å planlegge sin neste arbeidsplass. Og kommer til å skifte arbeidsplasser fortere enn vi rekker. Og minstemann, Alexander, han er den første av barna som var født bokstavlig talt med en superdatamaskin mellom hendene. Han ble født i året iPaden kom. Han er den første av barna skiller seg markant fra Christian, eldstemann. Han er helt selvhjulpen. Han manøvrerer helt sømløst mellom YouTube, Google, Netflix. Spør pappa aldri om hjelp til noe som helst. Det er snarere, pappa, ikke sånn, se her skal jeg vise deg. Det er Alexander. Så han
spør aldri om hjelp, kanskje med unntak av et og annet passord jeg setter for å kontrollere hva han skal kjøpe. Og jeg, mest av alt så, så jeg det da han som toåring enda ikke hadde lært seg helt å gå, og han gikk bort, krabba bort til TV-en og skikkelig irritert. Det virket jo ikke. Men jeg skal spare dere for å gå gjennom generasjonene, men jeg skal ta to. Og det er det mellomste barna våre, generasjon Z. De har jo alle vokst opp med superdatamaskinen mellom hendene. Og de har en eksplosjon i dialog med sosiale medier. Og vokst opp i en tidsalder hvor individualisme har vært særpreget. Det er meg generasjonen. Det fascinerende med det at min generasjons store overskrift var idealisme. Min kones generasjons overskrift, det var materialisme. Mens vår eldste sønns overskrift, det var globalisme. Så er det individualisme i den gjengen her. Nei. Men det fascinerende som jeg syns, det er at det, vet du hva dere er opptatt av? Som står lengst frem i pøpelsen? Jo, det er etikk. Tenk det. Den generasjonen er opptatt av ekte etikk. At ting skal være bærekraftig. Vi ser jo det med Greta Thunberg. Og minstemann da, hva er det som skjer med han? Hvilken samfunnsånd er han vokser opp i? For det første så er han jo vokst opp med kunstig intelligens. Tenk det. Og han har en verden hvor dialogen fullstendig er grenseløs på i alle digitale plattformer. Han kommuniserer like så mye i spill som han gjør på Netflix som han gjør hvor han enn er, så har han grenseløs dialog. Han kommer til å vokse opp i en generasjon hvor han samarbeider først og fremst med kunstig intelligens, tenker jeg. Det kommer til å prege hans verden. Mest av alt så jeg det da vi var på vinterferie i Krabi. Da møtte han Marwan fra Jordan. Arabegutt fra Jordan på samme alder. De connecta øyeblikkelig. Traff hverandre ved bassenget. Snakker flytende engelsk. Sør meg bedre enn meg. Med Texas-aksang. For det viste at de fulgte jo samme YouTuber. Ja. Og en liten anekdote der. Alexander ba meg om å få kjøpe en t-skjorte fra denne YouTuberen. Så jeg ble kjent med denne YouTuberen. For jeg vil gjerne se hvem han var. 12 millioner følgere. Nei. Og han skulle kjøpe en t-skjorte. Og jeg så for meg en sånn dødningsskalle med sverd gjennom eller noe annet. Share the love, stod det på t-skjorten. Trykk. De ser på de samme filmene, de spiller de samme spillene, de har koblet helt med hverandre. Hva er det som gjør at de tilfeldigvis kobler hverandre så perfekt ved bassenkanten? Alexander drar hjem og viser rommet med telefonen. Sånn, her bor jeg, her er hunden min, her er huset mitt, det er pappa. Hei Marwan. Fantastisk. Ganske annerledes enn meg selv som 9-årig. Tenk det. Det er disse algoritmene som bestemmer hva han får av innhold, og de algoritmene som bestemmer hva vi får av innhold. Hvem er det som lager de? Jo, det er jo anonyme programmerere. Fortidsvis på en lokasjon i USA, ukjent sted. Fortidsvis amerikanske selskaper enn så lenge. Vi vet ikke hvem de er. Det er ikke noe innsyn, det er ingen nasjonal innsikt eller internasjonal oversikt over hva de gjør. Og de sier at jo, vi lager disse algoritmene for å lage bedre tjenester for dere, for å optimalisere tjenestene vi leverer. Jeg mistenker de jo for å optimalisere sine egne inntekter. Men det er et tankekors. Når selv CIA og FBI ikke klarer å komme til bunns med hvordan russerne påvirket det amerikanske valget. Og de fikk valgt han gærningen. For vi er på vei inn i verden hvor vi blir AI-moderert uten at vi er bevisste. Og jeg tester det selv ved å ha forskjellige profiler på Google. Og jeg ser forskjellige søkeresultat avhengig av hvilken profil jeg søker fra. Så hvis en amerikaner søker på Egypt, og han er republikaner, hva får han opp? Han får opp terror. Hvis en demokrat søker på Egypt, hva får han opp? Han får opp demokratiseringsbevegelsen i Egypt. Og hva tror du den liberale får opp? Elvekrus på Nilen. Så dette polariserer oss til et skremmende nivå. Og hvis det er ett lite filmtips til den gysere, de av dere som har Netflix, se The Great Hack. Jeg visste det var jævlig for å si det, unnskyld. Pip, var banning. Jeg visste det var ille. Men at det kunne være så ille som denne dokumentaren viste, det var skremmende. Så hva er det de gjør med oss da? Dette massive informasjonsbølgen vi er. Hva skjer med generasjonen vi fosterer opp? Og sannheten er jo at vi vet ikke. Vi har for lite dataunderlag, men det er en massiv endring i våre barns oppvekstvilkår. Og det er en massiv endring for oss selv. Vi trenger å være bevisst hva som skjer. Og for å myke opp litt dere, så tenkte jeg skulle ta en liten quiz. Hva er verdens fem største land?
Hvis jeg peker på en av dere nå, så klarer jeg å ramse opp de fire første med lynkjapt. Klarer dere det? 1, 2, 3, 4. Hva de fire første største landene i verden med befolkning? Unnskyld? Befolkning? Ikke, jeg tror det, de fleste av dere klarte det her, kanskje? Kina, India, USA. Jeg må si når jeg begynte med dette selv, så tenkte jeg Indonesia. Oh, ja. Men hva det femte største land i verden? Jo da, det Fortnite. Så kan man jo legge til grunn hvilke kriterier man skal ta. Det økonomi der? Er det ledelse der? Er det utvikling? Er det bevegelse? Det er det. Det der barna befinner seg. Større og større. Det der de kommuniserer. Det der de samhandler. Det der de lærer prinsipper om økonomi. Det der de velger ledere. Det der de dreper de. Og der de bytter ut. Og det jo ikke bare der. Men det jo et renn av sosiale medier. Og de av dere som har barn og barnebarn, er vel sånn som meg, strever litt med å følge med. Og det jo så mange sosiale medier. Skifter søren døtte meg fortere enn jeg skifter skjorte. Og det renner inn. Og den store erkjennelsen jeg gjorde for et år siden, det var jo TikTok. TikTok, eller Musical.ly, som det het. Tenkte jeg, hva det her for noe da? Observasjonen jo at det et kinesisk selskap som står bak. Og så kan man si at du skal ikke ha noe vondt av kineserne, men jeg stoler på Zuckerberg. Jeg stoler på disse gründerne i USA som leder de store amerikanske selskapene. Når de virkelig sier at vi gjør dette for å lage en bedre verden, så tenker jeg, jo, de gjør mye feil. De driter seg ut både her og der. Men jeg tror på de. Men hvem de kineserne? Hva heter de? Hva slags mål og mening har de? Jeg litt mer usikker der. Og når jeg da ser på denne plattformen, og ser på den generasjonen, mi-mi-mi-generasjonen, og ser hva de gjør. Det det de konsumerer. Og jeg mener, jeg prøvde virkelig å stoppe opp og følge med og se, men jeg orket ikke. Jeg vet ikke hvor mange av dere som der. Jeg har laget meg en konto selvfølgelig, men ok. Hva det vi står foran dere? Det et ras av nye teknologier, og i løpet av min korte innlegg i dag så skal jeg berøre noen av de viktigste. Stemmestyring, ansiktsgjenkjenning. Kommer til å bli vårt nye digitale grensesnitt. Vi kommer til å se smartere energi, mindre batterier som driver fram tingene i internett. Robotene kommer til å gjøre sitt inntog ikke bare i industrien, selvstyrte roboter, men også i våre hjem. 3D-printing snur opp ned på logistikkjeder som vi kjenner i dag. Også for oss privat, og vi kommer til å se selvstyrte, selvkjørende fartøyer i alle mulige varianter. Helse har vi snakket så vidt om, og blockchain blir internett 2.0. Og kunstig intelligens som fellesnevneren for alt. Så etter at dere drar her i dag, så skal dere kunne alt om disse områdene. Det mye å forholde seg til, og jeg kunne lappe 28 teknologier til. Man blir jo svimmel, for å si det forsiktig. Og det jo sånn da at når vi introduserer en ny teknologi, så får du jo alltid motstand. For det sånn vi laget vi mennesker. Med mindre du som meg nørd og grusomt nysgjerrig, så det litt sånn, vi liker i grunnen å ha det sånn som vi har det, og alltid hatt det, og har en motstand mot teknologi. Og det skjer uten unntak, også når ny teknologi introduseres. For hva det som skjer? For bare noen få år siden, så var bare ett av disse selskapene blant verdens fem største. Det var Microsoft. De andre selskapene var olje, energi, gass, finansselskaper. Nå det disse som troner toppen av de fem ledende selskapene i verden. Og de alle teknologiselskaper, men først og fremst de plattformselskaper. Og innenfra sidelinjen så kommer da kineserne. Når de har rast fra seg på hjemmemarkedet, og de vender på alvor blikket mot oss, så kommer vi til å se enormt mye fra kineserne i årene som kommer. På godt, mest, for de kommer til å lansere og spann av gode produkter og gode tjenester som vi vil omfavne. Men med en liten tanke om at det kan være en utfordring med Kina. Og dette her skjer jo nærmest umerkelig, vi merker ikke. Men altså bankene, de store selskapene, Telenor, store bankene, alle merker jo at disse store gigantene puster oss i nakken som følge av digitaliseringen. De jobber ut fra den enkle forutsetningen. Kan det digitaliseres? Kan det automatiseres? Kan det selvbetjenes? Kjenn på det der. Fordi jeg sier til hver og en av dere i salen, ta en hard titt på arbeidsoppgaven du gjør i dag. Kan det digitaliseres? Det jeg gjør. Kan det automatiseres? Kan det selvbetjenes? Ja, da kan du være sikker på at det kommer en tjeneste som gjør nettopp det. Enten i den virksomheten du eller fra en konkurrent.
Så uansett om du jobber i offentlig forvaltning eller privat næringsliv, så må hver og en av oss ta ansvar for å ta en titt på arbeidsoppgaven for å løses. Og det nytter ikke å sitte stille. Du kan ikke vente på sjefen til å ta initiativ. Du må ta ansvar selv og sparke det opp. For det skjer nærmest umerkelig når Airbnb kom. Det jo bare en digital plattform. Den kobler mennesker som har rom med mennesker som vil ha rom. De eier jo ikke et eneste hotellrom selv. Og vips, nærmest over natten, så var halvparten av hotellovernattingene overtatt av plattformen. Det beste eksempelet jeg liker å bruke jo Starbucks. Jeg mener, det vel verdens mest analoge produkt. Brennheit kopp kaffe. Hvor ble det kaffe, min president? Brennheit kaffe! Og Starbucks setter i gang en digitaliseringsprosess for å gjøre kundeopplevelsen bedre. De innfører et kundekort. Og hva skjer? Jo, over natten så de en av USAs største innskuddsbanker. Tror dere banken i USA så den komme? Nei, det gjorde de ikke. Og når Apple kommer med Apple Pay, hva tror dere unge Storhaug gjør da? Jeg tar jo de tre bankene jeg har som ikke i Vipps-samarbeidet, og putter jo inn på klokka mi og på telefonen. Så heier jeg på Vipps, og så tenker jeg, kommer Vipps til å stå imot når jeg tar med Apple Pay ut til det store utlandet? Og når Apple Pay nå i tillegg sier at, vet du hva Jan, nå skal du få et kreditkort altså, det gratis, og du får søren meg 5% rabatt på alle produktene du kjøper fra oss, hvis du tar det i bruk. Kommer jeg til å ta det i bruk? Kommer alle de som sitter i salen her som kjøper Apple alt for mye til å ta det i bruk? Selvfølgelig gjør vi det. Og når Apple gjør det, og Uber gjør det, og tilbake igjen i Norge, og sier at sjåførene får jo selvfølgelig kortet, og alle kundene kan få kortet, og ikke bare det, men vi har en veldig god pensjonsordning også. Og vi har tilbud på forsikring. Og vi har tilbud på grunn av alt som finansielt som kan gjøres via vårt kort, kommer det å bli tatt i bruk, og bør forsikringsselskapene banker i Norge stå imot den konkurransen. Det klart det skjer. Og det får jo konsekvenser så det suser etter i Norge allerede. Altså i fjor var det aldri vært så store antall konkurser på 25 år i Norge. Det tar man nå. På 25 år. Konkurser. Og så tenker jeg, vi jo enkle vi mennesker da. Vi vil jo ha det billig, vi vil ha det enkelt, og vi vil ha det greit. Det sånn det. Så når dette blir introdusert i dagligvarehandelen, så tar jo de mest fremoverlente av oss det i bruk. Jeg tenker det veldig elegant når jeg kan ta en vare, i stedet for å putte den opp på sammenbommet, vente på at den går gjennom kassedammen, og så ta det av igjen. Så kan jeg ta det derfor rett i posen. Kjølevare der, frysevare der, tørrvare der, og kjøleskap der. Det klart det funker greit, og så er det gjort unna. Til å begynne med var det litt fomling, og nå gjør 78% av oss det. Og resultatet jo selvfølgelig at antallet kassebetjenter på veldig kort tid blir dramatisk redusert. Og når Amazon setter i gang med en sånn løsning som dette, hvor du kan gå inn i butikken, de vet alt om dine digitale kjøpevaner. Du kan handle, putte varene tilbake, spise i butikken. Det sensorer, ansiktsgjenkjenning, og kort tid så det roboter som etterfyller varene. Og ikke bare det, men når du går rundt med handlevognen din, så sier handlevognen til deg, Jan, din kone har bursdag i dag. Har du husket å kjøpe blomster? Nei, det glemte jeg. Eller, du har ikke kjøpt melk. Du pleier å kjøpe melk på fredager. Eller, kjøleskapet har sagt ifra at du har ikke melk. Kort tid. Tror du det kommer til Norge? Det klart det kommer til Norge. Det spørsmålet om hvor fort det kommer, og hvem som tar det i bruk først, og hva de andre gjør for å stå imot den kundeopplevelsen. Alt dette jo drevet frem av det store elefanten i rommet, kunstig intelligens. Og kunstig intelligens, det høres jo, for å si det enkelt, litt kunstig ut. Vi vet jo ikke engang helt hva menneskelig intelligens er. Vi kjenner på det, men vi snakker mye om det. Så jeg tenkte jeg skulle gi dere en liten reise inn i kunstig intelligensverden, som kommer til å dominere alt vi foretar oss i årene som kommer. For vi har snakket om kunstig intelligens helt siden 50-tallet. Det har vært store forventninger og mange skuffelser. Men drømmen på 50-tallet var å lage et sjakkprogram som kunne slå mennesker sjakk. Og det klarte de jo, som kjent. Ut på 80-tallet. Og på 80-tallet så lagde de algoritmer. Og for de av dere som vet hva programmering er, eller rett og slett de av dere som ikke er så gode til å programmere, så er programmering egentlig veldig enkelt. Hvis 1 pluss x er 5, så er x 4. Det er en programlinje. Hvis du lager hvis det ene så det andre i stort nok antall, så får du algoritmer. Så mer hokus pokus enn det er ikke algoritmer. Det er bare at hvis man lager mange millioner av de, så kan man begynne å regne litt mer presist.
Så når man klarte i tillegg å lage sirkler i disse programlinjene, som gjorde at du forsterket de linjene som ledet fram til riktig resultat, og svekket de som ikke var presise, eller slettet de som tok feil, ja, da fikk vi maskinlæring. Og når vi begynte å få maskinlæring i stort antall, da hadde vi systemet som husker, og som lærer, og som faktisk lar seg motivere i skråtegn. Og årsaken til at vi ser så store fremskritt nå, det de algoritmene vi fant opp på begynnelsen av 80-tallet, som følger at vi har fått så enorm utvikling i regnekapasiteten. En eksponentiell utvikling i regnekapasitet. Og det aller viktigste, vi har fått en eksplosjon i data. Det fascinerende med det at det, i hele verdenshistorien, alt vi har samlet av data om det vi har gjort av aktiviteter i menneskelig historien, så 90% av det samlet inn siste året. Kjenn på det, ja. Og så dobles det i årene som kommer. Så da har vi brukt teknikker som gjør at vi kan legge lag på lag av disse programlinjene, algoritmene, oppover hverandre. Veldig mye sånn som vi tenker oss hvordan hjernen fungerer. Millioner og millioner av slike algoritmer, lag på lag, som leverer resultat til hvert lag, og så får du et utfall. Så det fascinerende med dette, og det det mange som ikke helt får tak i, men det tenker jeg sentralt. Det AI-systemer i dag det er systemer som regner om store datasett, desto mer data, desto bedre, ved hjelp av avanserte teknikker, til sannsynlige utfall. Og kjenn på den, sannsynlige utfall. Hvorfor jeg sier dette og understreker det? Det fordi dette jo fantastisk å bruke som verktøy, når det sannsynlige utfallet bedre enn det vi mennesker klarer å regne, med å bruke all vår intuisjon, all vår overblikk, all vår menneskelige ferdigheter. Og det kan vi bruke i alle mulige prosesser hvor de overgår oss eller er like gode som oss. Men vi kan jo ikke bruke det i saksbehandling når det får menneskelige konsekvenser. Jeg mener, NAV har brukt disse systemene, eller burde bruke de, så kan vi jo gå tilbake og si, ærlig talt, dere har gjort en feil, dere har gjort en formidabel feil. Dette må vi få rydde opp i, og som samfunn klarer vi å rydde opp i den skandalen NAV står i nå. Sånn? Men med et AI-system så har vi ingen å diskutere med. For AI-systemet vil kunne komme til samme konklusjoner, men det ingen å spørre. Vi kan ikke engang forstå hvordan disse neurale nettverkene har regnet seg fram til resultatet. Og det det store, store overblikksspørsmålet i forhold til bruk av kunstig intelligens i dag. På et hvilket som helst AI-system i dag, en toåring, en treåring, en fireåring mye mer avansert enn selv det mest avanserte AI-systemet. Fordi et barn har en fantastisk evne til å lære, ta til seg omgivelsene. Hvis du viser en toåring bilde av en katt, så skjønner barnet hva en katt og vil gjenkjenne katten. Mye brukt som eksempel i AI-sammenhenger. Hvis du viser en andre bilder av katt, eller en tegning av en katt, eller en hale på en katt, så skjønner barnet umiddelbart at dette en katt. Hvis du viser bildet av en ku, så sier barnet nei, ikke katt. Ja, det klarer ikke uten videre AI å gjøre, presist, men det må regne seg frem til det hver eneste gang. Og så kan den med stor sannsynlighet også konkludere med at det en katt, som jeg skal vise dere. Så jobbes det med teknikker nå, og de teknikkene så kompliserte at de nesten ikke kan uttales. Men det hyperdimensional computing, og det neuroevolusjonære algoritmer. Man tar rett og slett forestillingen om hvordan barn lærer og forsøker å lage AI-systemer som gjør det samme. Da begynner det å bli spennende hvis vi knekker den koden. Enda det langt frem. Og jeg skal vise dere eksempelet. Vår nylig avdøde Rottweiler, Ferro. Oi. Jeg spurte... Du vet. Jeg spurte bildesamlingen vår. Hvor mange bilder jeg hadde av Rottweileren i samlingen. Jeg spurte Apple. Hvor mange bilder har jeg av Ferro, Rottweiler? Jo da, og Apple fant jo bilder. Jeg fant 628 bilder av Ferro. Fantastisk. Jeg er glad i den hunden. Og så tok jeg en annen test, og så spurte jeg algoritmen til Apple. Hvor mange bilder har jeg av Bolonka? Hvor mange av dere er det som har Bolonka? Ingen? Hvor mange av dere som vet hva en Bolonka er? Ingen? Nei. Det visste ikke Apple heller. Det var null treff. Og til deres orientering så har vi da Ferros arvtaker. Det Scott. Han tror han en katt.
Og vi har tre katter også, bare for å... Så tenkte jeg, ålreit, da skal jeg ta og spørre Google Foto. Hva er forskjellen på Google Foto og Apple? Jo, Google sa jo for noen år siden, har du digitale bilder, last de opp gratis til oss. Og hvis ikke dere har Google Foto og har mange digitale bilder, så kan jeg anbefale den tjenesten. Hva er forskjellen på Apple og Google? Ja, selvfølgelig. Google har jo himla mye med data. Langt flere bilder. Så jeg spør Google det samme. Hvor mange bilder har jeg i Rottweiler? Og den kommer opp med den her. Og så ler dere. Jeg ser dere Rottweileren. Du skal være interessert i Rottweiler for å skjønne at det en Rottweiler, altså. Jo, han fant selvfølgelig Rottweiler. Han fant alle varianter av Rottweiler. Hva tror du han fant Polonka? Jo da, han fant Polonka. Han fant alle Polonkaene. Selv Polonka-bilder som du nesten knapt kan se er en hund. Det klarte Google. Det nesten litt sånn, ja. Men tror dere han hadde rett? Nei. Google mener dette er Polonka. Og her er jeg til poenget mitt. En toåring vil se at dette er jo ingen Polonka. Det er jo ikke noen hund, det er jo en høne og en kanin. Men så kommer det spooky da. Den testen her, den er ganske artig. For den illustrerer poenget mitt med store datasett, oversatt til sannsynlig utfall med feilmargin. Sånn er det AI-systemene fungerer. Men jeg kjører testen stadig vekk, og her forleden gjorde jeg den igjen. Den fant, gjorde ingen feil på Polonka. Den fant alle Polonkaene, null feil. Og jeg fikk nesten litt frysninger. Klarer den å gjøre det 100% nå. Men da tenkte jeg, jeg får ta utvidet testen. Så jeg introduserer dog. Hvor mange hunder har jeg bilder av? Og du vil ikke tro mange bilder av hunder som er samlet i alle mulige varianter, og den fant fryktelig mange. Men den trodde at familien Spelsauer var en hund. Og da pustet jeg lettet ut på en måte. Så fortsatt sannsynlig utfall med feil marginer. Så vi kan la oss imponere av en Tesla, selvkjørende Tesla, tenker vi. Hvor er den forresten? Men det er den dagen programvaren i en selvkjørende Tesla laster seg selv opp, eller vi gjør det, til et fly eller en drone eller helikopter, og den klarer å fly helt på egen hånd. Ja, da har vi kommet til det neste steget i kunstig intelligens. Kunstig generell intelligens. Og da kan vi begynne å sove dårlig om natten. Men det er, tenker jeg, et godt stykke frem. Så hva skal vi gjøre i møte med dette fantastiske verktøyet? Hvordan skal vi forholde oss til dette selv? Hva gjør vi med kunstig intelligens? Hvordan gjør vi det? Hvilke ferdigheter er det vi bør legge vekt på når kunstig intelligens etter hvert vil slå oss ned i støvlene når det gjelder å forholde seg til data med sannsynlig utfall? Vi gjør det bedre enn oss. Hvilke ferdigheter er det vi? Jeg pleier å spørre deg, hva er den viktigste menneskelige ferdigheten som AI ikke kan konkurrere med oss på i dag? Er det noen som vil våge seg frem på med én egenskap blant mennesker? Bevissthet. Bevissthet. Kjempebra. Da skal jeg kontre den med å si at det, som jeg vil snakke litt mer om, sensorer registrerer nå hele spektret av alle menneskelige sanser, og enda bedre. For lys, lyd, kjemikalier, alt. Hvis, som mange skeptikere mener, at kunstig intelligens aldri vil bli bevisst, at vi vil aldri oppnå selvbevissthet til en maskin, så, fordi det er uløselig knyttet til vår biologi og sanseapparat, så er jo det et tankekors, når sensorene nå overgår oss. Sånn? Men jeg er helt enig, i dag så er selvfølgelig ingen, håper jeg, systemet selvbevisste. Det er andre ordet som... Empati. Største. Det jeg tenker er det viktigste utfordringen vår fremover, å øve på, som vi jo alle gjør i jobben vår nå, er jo kritisk tenkning. Altså være bevisst, være kritisk. Emosjonell IQ, empati, ligger langt frem for en annen. Men også det viktigste i møte med den generasjonen som kommer bak oss, global kulturforståelse. Hva er det som skiller oss fra alle de vi nå kommuniserer med fremover? Og så kreativitet. Alexander, han lar seg lede og vil lede andre gjennom inspirasjon. 2/3 av ungdommer under 30 år følger influensere. Den godt voksne generasjonen, noen av oss gjør det, de færreste av oss gjør det i daglig. Men vi er på vei inn i verden hvor ledelse handler om å inspirere andre. Kreativitet, jeg oppfordrer å utfordre, og si, kanskje du kan sette deg en halvtime en gang i uka eller oftere, i et kaosrom.
kaste ville, idiotiske, gærne ideer. Bare være helt vanvittig. Fordi kaos det lengste vi kan komme fra maskinlæring og kunstig intelligens og forutsigbarhet. Så handler det om tilpassningsevne, fleksibilitet og skaffe seg et overblikk, forstå hva som foregår. Alle disse 8 ferdighetene det som ferdigheter som i bunn og grunn definerer oss som menneske, hvor kunstig intelligens ikke i nærheten av å matche oss. Og de 2 siste som vi her i dag for, å ha en teknologiforståelse og ikke minst digitale ferdigheter for å stå dette her i møte, komme dette her i møte. Dette min topp 10-liste. Jeg inviterer alt å komme med forslag til andre ved senere anledning. Så samarbeid på tvers av generasjonene kanskje det aller viktigste. Men gjør vi noe med dette her i Norge da? Får dette praktiske konsekvenser for oss? Er det noen utdanning som fanger dette her opp? For dette her, jeg så overbevist om at dette nødvendig for samfunnet og for hver og en av oss. Vi må hver og en av oss ta ansvar for den kompetanseoppgraderingen som krevet. Og jeg synes det morsomt når jeg så Steve Jobs så langt som tilbake til 95 sa at alle bør lære programmering, for det lærer deg å tenke. Og selv så hadde jeg jo nysgjerrighet da jeg møtte den karen her, selvfølgelig fra samlingen min. 72, første elektroniske romkalkulatoren, den møtte jeg på ungdomsskolen. Og da slo jeg selvfølgelig samleinstinktet og nysgjerrigheten inn. Så takket være den så lærte jeg, fikk nysgjerrighet for og lærte programmering. Så når jeg begynte på BI-studiene, så kunne jeg programmering. Jeg ble veileder for studentene, og det balla på seg til jeg endte opp at jeg startet Unique. Den tilfellet. Han har æren for at jeg startet mitt første selskap. Programmering på mange måter gårsdagens latin, felles stammespråk for alle. Og det som gleder meg da, det jo at EU, som vi samarbeider med, har jo satt veldig tydelige mål for hva vi må gjøre. Vi må utdanne flere IT-spesialister, og vi må få flere digitale ferdigheter i alle yrker, og vi må rett og slett oppgradere ferdigheter hos alle i hele befolkningen. Skal vi stå imot Kina og USA? Og fagfornyelsen 2020, for de av dere som har barn, så kan jeg fortelle at programmering vil nå inngå i alle fag i grunnskolen, fra 2020. Så hvis dere svetter over at dere må hjelpe barna med matteleksene, så så det bare å finne fram programmeringsverdenen. Jeg tenker jeg gleder meg, for jeg skal ta programmeringen og lære meg rett og slett å oppdatere meg selv. Så vi skal tenke algoritmisk tenkning, og matte som fag rett og slett ansvarlig for å innføre dette her. Og det tenker jeg puster litt ut, tenker jeg at dere har fått skjønt noe i Norge når de gjør det her. Sverige har de gjort det i 3 år allerede, og i Kina har de gjort det i mange år. Men vi blir land nummer 3 som faktisk setter i system i Norge. Og det tenker jeg veldig positivt. Så hva skal man gjøre da, konkret? Det handler jo om kompetanse. Og jeg mener jo, og siden dere her, mange av dere representerer store selskaper, det burde innført 4 timer hver uke til fri egenutdanning. Kom gjerne med noen tips til hva man kan lære seg, men la folk bruke tiden sin på å oppgradere seg. Valgfag. Ta ansvar selv for egen utdanning. La dette her synke inn og begynne å jobbe med egen kompetanse. Og så må jo selskapet og ledelsen ha en visjon for hvor det bærer hen. Og forstå at dette her skjer. Dette er ikke på liksom, det skjer. Og det skjer i et tempo som ikke ligner noen ting vi har sett noen gang i hele menneskets historie. Og så er det dette berømte uttrykket mitt hendelseskjeder. Og da er jeg tilbake til igjen. Hva er det i vår verdikjede? Hva er det i min verdikjede? Hva er det i min jobb som kan digitaliseres, automatiseres, selvbetjenes? Hva kan jeg gjøre med det? Hvordan kan jeg angripe dette her? Hva skal jeg gjøre for å få ut? For å få tingene, før de andre kommer og gjør det for meg. Eller så vil andre gjøre det. Hva gjøres av andre? Skal du ta en konkurrentanalyse, så er det jo sånn nå at alt som kan outsources i dag, det må outsources, med mindre det er kjerneverdien i virksomheten din. Og sånn har jo de store selskapene tenkt. Microsoft, IBM, når skytjeneste kom, hva tenkte de? Ja, men vi av alle må du kunne klare å lage gode HR-systemer. Vi må kunne lage gode CRM-systemer. Ja, men vi har jo all kompetansen. Hva tror du skjedde? De svidde millioner på millioner av dollar før de innså at dette har vi ikke kunnskap om. Vi må sette det bort, og så må vi fokusere på det som vår kjernekompetanse. Så konkurransekraft i dag, det handler om hvor godt og integrert eksisterende teknologier og klart å integrere det som outsources kan fra andre virksomheter og la andre virksomheter gjøre det som kan gjøres bedre enn deg selv. Det er dagens konkurransekraft. Morgendagens konkurransekraft, dere, hva er det? Jo, det er at du evner å ta et hardt blikk på dine egne kjerneverdier. Det som gjør at kundene velger deg fremfor andre.
Hva det som den egentlige årsaken til at du konkurransedyktig i dag? Og så må det digitaliseres. Og hvordan skal du gå frem for å få til det? Jo, du må begynne i små skritt, gå for de korte gevinstene, fokusere på det, og en måte å gjøre det på å se på din bransjes verdikjede. Se hva konkurrenten din gjør. Hva det de har digitalisert? Hvilke prosjekter kan vi igangsette? Det morgendagens konkurransekraft. Og hvis ikke du gjør det, så skal jeg vedde hatten min på at du ikke her om 5 til 10 år. Du må gjennom en total digital transformasjon. Og rett og slett finne partner som kan tørre, fordi kunstig intelligens ikke for nybegynnere. Finn noen som har gjort prosjekter som kan dokumentere effekt av de prosjektene. Velg riktige partner med omhu for å lykkes. Og gå etter de korte gevinstene. Prøv mye feil fort. Og i den hastigheten det handler om nå, finn de små prosjektene som konkrete. Kast ideer i kaosrommet. Sett i gang, prøv det, virker ikke, kast det. Finn et nytt prosjekt, sett i gang, prøv det, virker ikke, kast det. Det suksessen. Faktoren for konkurransekraft de neste 5 årene. Det ingen som smilte nå. Har dere, sånn som meg, vært på vei til et veldig viktig møte? I taxien. For sent ute. For så oppdaget at jeg har glemt mobiltelefonen hjemme. Eller, i verste fall, jeg har mobiltelefonen. Jeg har mistet den. Vel, jeg har gode nyheter for dere. I løpet av de neste 2-3 årene så ikke lenger mobiltelefonen det digitale grensesnittet ditt. Det kommer ikke til å være viktig. Ikke? Det kommer til å være disse her. Apple-briller kommer om 3-4 år. Da vil du ta på deg brillene dine, ikke stort større enn de jeg har på meg nå. Og du vil kunne lese det du vil lese. Du tar objekter og flytter på dem. Du samhandler med et utvidet lag. Du samarbeider, deltar i møter, ser de andre møtetakerne gjennom brillene dine. Og den telefonen du har i dag, som så stor, den kanskje halvparten så stor, i lomma. Og har maskinvaren til å drive utvidet virkelighet som du har der, et lag på virkeligheten din. Og du identifiserer deg gjennom ansiktet ditt. Og du vil snakke til gjenstanden du ønsker å gjøre noe med. Så stemmestyring, ansiktsgjenkjenning og utvidet virkelighet gjennom brillene dine. Og det skjer allerede nå mens jeg snakker. Allerede nå kan du betale. Mange av oss logger inn på nettbank med ansiktsgjenkjenning, eller logger inn på telefonen i dag. Det sniker seg bare inn, uten at vi merker det. Det blir en del av vår virkelighet, uten at vi tenker over det. Og det allerede i dag prosjekter i gang i Norge, hvor du kan bruke ansiktet til å betale. Det skjer de neste 2-3 årene. Og alle menn her kjenner seg inn i den. Vel, i morgen så, eller i dag så det jo sånn. Jeg kan da få gi dere en fremtidsforutsigelse, og husk at fremtiden kommer fort som vi tror. Siri kommer ikke til å være mye brukt jentenavn på nyfødte barn i årene som kommer. Og de av dere som ikke i Apple-universet, vel, alle enheter vi omgir oss med kommer til å være stemmestyrt. Og jeg vet, den her jeg skal vise dere nå, den viser en AI som ringer opp og bestiller en frisørtime. Og de av dere som har hørt den før, bare hør den en gang til. Dette altså en AI som ringer opp, personassistent, bestiller en frisørtime. Hør hvor langt jeg har kommet. Spooky. Tror du det kommer til Norge? Kommer til Norge på norsk? Hvor lang tid tar det? Det klart det kommer, men det stopper ikke der. Facebook vil lese tankene dine. De har et vokabulær på 1000 ord. De mener de til og med kan gjøre det infrarødt uten denne hjelmen. Det blir gøy når du kommer hjem fra norsk spill og poster litt i sosiale medier. Og han gærlingen der, han vil jo koble oss til nett. Men han mener jo at hvis ikke vi kobler oss til AI, så vil vi tape i kampen mot AI. Og han investerer jo titall av millioner dollar på å få det til også. Så, jeg vet ikke hvor mange av dere på Tinder. Jeg har enda ikke fått en sal til dere. Det ikke sånn, men det jo sånn allerede. Og det jo sånn, de av dere som ikke har IKEA Place, veldig artig test. Det verste vi over 50 gjør jo å være med kona på IKEA på lørdag. Da kan vi gjøre det. Og det får jo konsekvenser. IKEA stopper det.
Men det klart, disse brillene som du kan kjøpe på Clas Ohlson for 90 kroner og putte telefonen din i, det jo ikke noe særlig ålreit å gå rundt med det her. Det funker jo ikke. Men det har kommet. Den her koster $3,500 nå, Microsoft HoloLens. Den merker du nesten ikke at du har på deg. Jeg har så lyst til å kjøpe den. Og Gadget Instinct mitt sier, åh, kanskje jeg kan kjøpe den. Så gir du gav til barna. 3,500. Den laget mest for bedrifter, men det vanvittig hva de har fått til. Jeg skal vise dere morgendagens møter. Dette altså en foredragsholder som holder en keynote på amerikansk i sommer fra Microsoft, og så oversettes det simultant i et hologram til japansk. Se på dette her. Vanvittig. Og Intel gjør det med kontaktlinser. Prosjektet ble skrinlagt, men det kommer. Neste år, oppfølgingsseminaret til Oracle, så skal dere se en digital twin på japansk. Bare sånn, av meg, jeg holder for det. Så kan du se for deg en verden hvor du, som meg, kjører til et supermarked, parkerer bilen, skal kjøpe joggesko, komme hjem, så virker særlig for små eller for store. Er det noen som kjenner seg igjen i den? Jeg har 10 par sko, jeg tror jeg, som jeg klarer ikke å kaste de heller. Enten for store eller for små. Ja, nå kan du 3D-printeri. Så i en fremtid, ikke så lenge, så vil du laste ned din egen variant av modell, tilpasset din 3D-scanning av dine sko. Du vet de passer, for du har jo skannet føttene dine. Tenk hva det vil bety for næringslivet. Og dette er innvendingen til det. Men det går jo ikke i stor skala i volum, og det går jo ikke med alle materialer. Jo, det gjør det! Og de store produsentene av dette har allerede satt i gang skalaproduksjon av 3D-printede joggesko. Og nå kan 3D-printeren printe 100 ganger raskere. Det var et gjennombrudd bare for 4 måneder siden. Bokstavlig talt printe det du ser. All slags materialer, farger i kombinasjon, i volum. Tenk hva vi som samfunn vil kunne gjøre. Vi ikke trenger å shippe med forurensende containerskip fra Kina i stor skala. Ja, selv menneskelige hjerte og lunger har de klart å printe. Så jeg har lagt inn en bestilling av Jan med DNA-kartet mitt, utgave 25 år, for leveranse om en 20 års tid. Fortrinnsvis uten hjerne. Det høres så spinnvilt ut. Og sol, er det noe vi har mye av i verden, så er det energi. Og batteriene blir jo mindre og mindre, og energikostnadene stuper. Vindkraft, bølgekraft, solenergi. Vi har 1 trillion sensorer ute som registrerer alt i 2020. Og prisene stuper. Vi kan legge sensorer på alt utstyr, alt gammelt utstyr, alt nytt utstyr. Alt kobles til nett. Tenk det. 75 milliarder objekter koblet til nett i 2025. Det mer enn 10 enheter per hver og en av oss, som små superdatamaskiner, som lanseres. Det svimlende tall. Og det som virkelig kommer til å gi fart på dette, 5G-nettet, som jeg var inne på. Og de av dere som ikke har noe forhold til 3G og 4G, men dere ser det kanskje på telefonen. Med 5G så vil vi ha et nett som 10-100 ganger raskere og helt presist. Og det vil for alvor være startskuddet for tingenes internett. Og det gjør at hastigheten gjør at nettet for alvor blir mobilt. Så vi får smartere hjem, vi får smartere byer. Halvparten av internettrafikken kommer til å skje mellom gjenstander i hjemmene. Og vi gjør hele verden om i realiteten til en stor datamaskin. Og det et tankekors, fordi det ingen global eller internasjonal eller nasjonal strategi for dette her. Vi bare gjør det. Det skjer nærmest uten at vi tenker over det. Hele verden er en eneste stor datamaskin. Og tenk dere den eksplosjonen i data, og alt det kan være mat for kunstig intelligens drevet fremover. Og da har jeg et tankekors i dette. Fordi hver og en av oss, vi er jo laget sånn. Når jeg kjøper en internettilkoblet røykalarm på Hvaler, eller jeg kjøper det siste kjøleskapet med stemmestyring og TV-en jeg kan snakke med, tror du jeg tenker så mye på den etterpå? Det virker, og så glemmer jeg det. Ja. Og der er vi over igjen til det jeg sier, at nå er datasikkerhet i ferd med å bli spørsmål om liv og død.
vi må være opptatt som samfunn av tingenes sikkerhet. Og da sier jeg, jeg spør jo de av dere som har et modem koblet til internett i dag og skal i gang med hjemmeautomatisering. Det mange som har en modem, eller er det koblet via bukser? Hva er det modem? Blant publikum vet ikke hva et modem er, den buksen man kobler til nettet, og han vet ikke engang. Jeg ble arrestert av min kone for jeg brukte uttrykket modem. Det ikke sikkert folk vet hva modem er, men det den buksen man kobler til nett. Men den oppdatert? Har dere sjekket om den oppdatert? Hvis ikke, du har sjekket det. Det bør være noen IT-folk her altså. Men de 95% gjør jo ikke det. De tenker ikke over det. Og jeg sier da, for Guds skyld, hvis du skal i gang med tingens internett hjemme hos deg selv, så sørg for at den ruteren din oppdatert, og hvis det ikke det, eller ikke kan det, så kast den! Ja. Så, automatiseringen. Vi har hatt en kjempegevinst i Norge og i hele verden med at vi maskiniserer landbruket vårt på bekostning av miljøet. Og det bare et eksempel på fort hva vi kan bruke kunstig intelligens til. I stedet for å brutalt gjøre dette, så kan vi bruke kunstig intelligens, ansiktsgjenkjenning, til å gjenkjenne ugress. Så den svære maskinen erstattet med denne, som da sår, luker og ugressprayer, kutter ugress med 95%. Fantastisk. Solcelledrevet opererer helt på egen hånd. Det er jo enestående. Og det som har vist seg for oss mennesker å gjøre som er veldig enkelt, har vært veldig vanskelig for maskiner, som for eksempel å stå på ett bein. Det klarer vi. For en robot har det vært veldig vanskelig. For en robot å gå har vært veldig vanskelig. Fryktelig komplisert, fordi vår superdatamaskin gjør det veldig enkelt. Så det har vi slitt med. Helt den gjengen her kom. De har også en serie med roboter, Boston Dynamics, som går i skaven, løper, møter på en sånn i skaven, hopper over. Tenk hva de kan gjøre i næringslivet, i industrien, og spare oss for harde fysiske arbeider. Balansere like godt som meg. Prøv å stå på et bein og lukke igjen et øye. Så ser du, dette er altså så vanvittige gjennombrudd. Men den siste oppgraderingen som kom nå i sommer, for en måned siden, så som en kommenterte, han kvalifiserer jo for opptak på idrettshøyskolen. Dette klarer ikke jeg. Han. Det er helt vanvittig. Så hva skal vi gjøre da? Med alle robotene som tar over. Skal vi skattlegge de? Og så må vi ikke glemme at vi bruker teknologien for vår egen grunn. Men hva hvis de snur seg mot oss? Hva hvis vi kommer dit at de som denne parodien på Boston Dynamics-filmene viser? Så endringene skjer mens jeg snakker. Det får store konsekvenser for samfunnsutviklingen. Selv kunstig intelligens nå klarer å forstå kontekst og slår oss. Hva perspektivene? Superoptimistene, eller hvordan man ser det, kanskje det bra. Jeg vet ikke hvor mange jobber det finnes i verden, men 2 milliarder arbeidsplasser forsvinner. Det høres vanvittig ut. Gjør det? Hva med optimistene som mener at kunstig intelligens vil skape flere jobber enn det hindrer? Jeg tenker at veldig mange jobber kommer til å forsvinne, ja. Men det viktigste er at det kommer nye jobber som vi ikke aner om i dag, og at de jobbene vi allerede har, de endrer karakter. Og det artigste sammenligning jeg gjør der, det er da jeg selv startet Unix på begynnelsen av 80-tallet. 1500 nye arbeidsplasser, jobbtitler, oppstod som følge av introduksjonen av PC-en. Ting man ikke kunne forestille seg før PC-en kom, oppstod etter at PC-en ble introdusert. Jeg runder ham mot kvart på. Så, konsekvenser for Norge. Hva betyr det for oss i Norge? Jo, det er gjort ganske grundige undersøkelser som viser at i Norge så vil så mye som 6-33% av eksisterende arbeidsplasser bli berørt. Det er så mange som 840 jobber det. Enten helt automatisert bort, eller vesentlig endret karakter. Jeg må ta det litt innover oss. Hva gjør vi med det? Det betyr at vi er pokka nødt til å oppgradere kompetansen vår. Og forstå hva som skjer. Og så er det et tankekors, tenker jeg, at vi er på vei inn i et samfunn hvor ikke bare datasikkerhet blir spørsmål om liv og død, og fremtiden kommer fortere enn vi tror, men vi er på vei inn i et samfunn hvor vi vil vite alt om alle og alle ting i samtid. Når selv satellittene som svever over oss kan ta fulloppløselige bilder og bruke ansiktsgjenkjenningen til å spore oss. Hva slags samfunn er det vi er på vei inn i? Hva skal vi gjøre når det skjer?
Og som jeg nevnte innledningsvis da, før jeg nå oppsummerer, så kan dere laste ned kopi av slidene mine, og jeg har laget en liten oppsummering på tampen, med linker til dybdeartikler, og noen boktips på bøker som har gjort inntrykk på meg, som dere finner hvis dere laster ned kopi av slidene. Dette er bøker jeg har lest i siste tiden som har gjort stort inntrykk. Så er det et samfunn som jeg har så vidt oppdaget, som heter Digital Norway, som jeg bare tipset dere om, hvor det er mye faggrupper, mye utveksling å kunne gjøre. Og jeg har en innholdstjeneste som overraskende nok veldig få i Norge kjenner. Jeg tar alltid den testen. Er det mange her som bruker Flipboard? Der! Gratulerer! Dere er det første som har reist opp hånden på mitt siste halvårs spørsmål. Fantastisk innholdstjeneste! Den samler kvalitetsinnhold for all verdens innholdsprodusenter. Og du kan samle innhold og lage tavler og dele med andre. Dessverre ingen norske publikasjoner, men resten av verden er der. Jeg har 28 tavler, og hver gang jeg oppdager noe nytt, så oppretter jeg en ny tavle. Og så tenker jeg, Gud bedre meg hvor mye jeg må legge inn på å lese senere. Men jeg har gjort det enkelt for dere å samle de beste artiklene på / Storehaug. TED Talks kjenner dere sikkert til, men World Economic Forum er også en fantastisk kilde til dyptpløyende, godt leste artikler. Så kan dere kose dere med det og bla gjennom dette og se litt på kurs, for det er ingen unnskyldning i dag for å ikke ta seg et kurs. For det finnes gratis kurs fra de beste institusjonene i verden. Hvis du er litt jordete som noen av oss er, så kan du betale litt for å få en diplom, eller så kan du ta kursene helt gratis. Og det kurset jeg vil anbefale alle å ta, og spread the word, det er finnene som er fremoverlente, Elements of AI. Jeg har som ambisjon å la hele familien ta det, og jeg jobber faktisk sammen med noen andre mennesker for å få det til Norge. Gratis kurs, 30 timer, 2 studiepoeng på engelsk. Kanskje kommer det til Norge. Og så er det nok av innhold å fordype seg i. Som jeg har delt med dere, også når det gjelder HR og faget AI. Jeg kan jo skryte litt av Oracle da. For når jeg gjorde research til dette, så var jo dere helt øverst i Gartner-kvadranten. Så vi er på vei inn i et samfunn som er bekymringsfullt, folkens. Kineserne, de tar jo bruk teknologien i sin ytterlighet. Installerer 240 millioner kameraer, bruker ansiktsgjenkjenning, registrerer alt du får deg online, offline, spytter du på gata, sniker du kø, kjøper du feil varer, kommenterer du på feil vis, ja, det bestemmer hvordan barna dine får velge utdanning, hvilken jobb du kan søke på, sågar hvilken internettilkobling og hvilket hotellrom du kan booke. Ved en sosial score. Og et sånt samfunn vil ikke jeg ha for våre barn. Og da må vi være bevisst den teknologien som er så fristende, og ta den i bruk. Og jeg ser med bekymring når politimesteren i København vil ta i bruk ansiktsgjenkjenning. Så tenker jeg, ja, jeg skjønner at han må gjøre den manuelle gjennomgangen av alle videoopptakene for å finne skurkene. Og det er mye lettere å gjøre det med ansiktsgjenkjenning. Men vil vi det? Vi må tenke. Jeg tenker at vi som samfunn, vi er på vei mot en verden med fantastisk verdiskapning. Jeg er bekymret for om verdiskapningen stikker av til de store kinesiske selskapene og amerikanske selskapene. Vi må passe på at vi har system for å gjøre det. Og så må vi være bevisste og delta i diskusjonen. Oppgradere vår egen kompetanse, så vi kan lage sammen en verden våre barn og barnebarnet er stolt av. Men vi står foran en fantastisk mulighet, og fremtiden kommer fortere enn vi tror. Så la oss ta den reisen sammen og skape en bedre verden. Tusen takk for meg! Kjære Lan! Ja! Jeg er superglad. Først og fremst er jeg glad for at du kom for å inspirere oss. Men jeg er mest glad for at du gir oss håp. Ja. At du sier at det er faktisk at det er mulighet der ute. Og det er det vi skal bruke litt tid på nå. Og diskutere seg frem til, ok, gitt i dette verdensbildet som du skaper, gitt i disse jobbene som blir borte, men faktisk altså kommer det innmari mange nye. Hvordan skal vi være yrkesattraktive i det fremtidsbildet, og hvor ligger ansvaret? Så jeg vil invitere de som skal være med i paneldebatten, men denne skal du ta med, så er jeg sikker på kona di blir glad for deg. Ja, det er så hyggelig. Tusen takk. Og så vær så god, kom fram, de som skal delta i paneldebatten. Gi en liten pause, for nå skal vi hente litt kaffe.